Velkommen til Radio Sotra og Andre Siden podcast. I dag har jeg en utrolig spennende gjest med meg, Arve Aksnes, doktorgrad i romfysikk. Velkommen. Jo, tusen takk. Det har vært skikkelig gøy at du kunne være med her, og vi har jo hatt en liten prat her før, så vi holdt jo nesten på å prate oss helt tom. Men du er også en del ut av Birkeland-senteret på Universitetet i Bergen, og har vært med der fra begynnelsen av. Og kan ikke du si litt hva dere gjør der? Jo, på Birkeland-senteret for romforskning så prøver man å forstå fysikken i vårt nære verdensrom. Og det er flere ting som vi jobber med. Den ene tingen er å studere nordlys og sørlys og finne ut hvorfor de noen ganger er like og hvorfor de noen ganger er ulike. Og så studerer man også hvordan partikler fra solen kan påvirke atmosfæren vår. Og da ligger du litt i korten at kanskje kan partikler fra solen være med å har innvirkning på klimaendringer. Ja. Men dette er jo noe som vi ikke vet for mye om ennå. Ja, for det er litt vanskelig for dere som forsker. Dere kan ikke bare kaste ut noe hva dere tror der, men det kan vel ligge noen sånne antydninger om at det påvirker klima, og det, men det er jo ikke med i klimaregnskapet enda. Så det kan jo bli potensielt bra. Ja, når det gjelder disse partiklene fra sol, så er de for så vidt inkludert i den grad vi kjenner til mekanismene. Men det har oppstått også en ny ting som er veldig spennende. Og da må jeg ta oss litt tilbake i tid. Ja, bare ta oss med. Ta oss med. Nei, for det var sånn at på 80-tallet så oppdaget man at i forbindelse med tordenstormer så dukker det opp lyn som går oppover fra tordenskyen. Og disse lynene kan ha ulike farger, og de har fått sånne eventyrnavn som alver, røde ånder og blå jetter. Og det skal også sies at når de ble oppdaget i hermetegn på 80-tallet, så var det en del amerikanske jagerpiloter som sa at dette er ikke noe nytt. Dette har vi kjent til i 50 år. Ja. Og så sa folk, ja, hvorfor har dere snakket om det da? Nei, vi var redde at hvis vi sa at vi så noen rare lyn der oppe, så hadde vi blitt parkert på bakken. Men uansett, så på 90-tallet så oppdaget man at i tillegg til disse lynene, så dukket det også opp noen ganger gammastråling fra tordenskyene. Og gammastråling, det er den mest energirike strålingen i hele universet. Og man har tidligere tenkt seg at gammastråling, det er noe som kun er forbundet med for eksempel supernovaer når stjerner dør. Men at det skal oppstå fra tordenskyer, det var helt nytt. Her fra jorden, det var definitivt helt nytt. Og derfor ønsker man å undersøke det nærmere. Så på begynnelsen av 2000-tallet så var det en dansk forskningsgruppe som startet et prosjekt som de kalte for det var et prosjekt de startet. Jeg husker ikke alle detaljene, men det jeg husker er at ganske tidlig så skjønte man at man trengte noen eksperter på røntgen og gammastråling. Og da vendte man seg mot Bergen, for der hadde man kompetanse på nettopp det. Og etter hvert så ble Bergensgruppen involvert i dette prosjektet. Og fra 2004 til 2018 så jobbet man med å utvikle et instrument. Og i 2018 så kulminerte det med at dette instrumentet ble plassert på den internasjonale romstasjonen. Det er helt vanvittig. Ja. Det er jo da vi snakker om forskning i Champions League-klasse her. Ja, dette var, og jeg husker jo også veldig godt den kveld instrumentet ble sendt opp. Ja, for dette instrumentet ble jo sendt opp med SpaceX i Florida, sant? Ja. Så det er ganske big deal. Ja, og da var vi samlet en gjeng i fjerde etasje i fysikkbygget her i Bergen. Og når du ser da hele oppskytningen tar til, og det beveger seg oppover, og du tenker at hvis noe går galt nå, du har liksom 14 år med forskning gått i dass. Ja, så det var veldig, en veldig lettelse å se at det gikk bra. Og etter hvert så begynte jo det utrolige arbeidet med at man klarer å da denne ingeniørkunsten, den slutter aldri å forbløffe meg. For man greier faktisk å feste da instrumentet på den internasjonale romstasjonen.
Det er helt enormt, ja. Sant? Det sier jo litt, altså. Og, men hvis vi skrur litt tilbake igjen her også, for din del, sant? Altså det å få en doktorgrad i romfysikk, det, du vet, for meg med to i naturfag, så er jo dette helt, ja, veldig, altså høyt akademisk nivå, tenker jeg da. Ja. Og hvordan kom du inn liksom til å begynne med dette? Det var egentlig en tilfeldighet at jeg begynte å studere nordlys. Ja. Bakgrunnen var at jeg var veldig interessert i matte og fysikk. Og på 90-tallet når jeg begynte på universitetet, så, ja, så tok jeg fag litt tilfeldig. Den gangen så var det mer sånn at du valgte fagene selv. Nå i 2021 så har det blitt mer strømlinjeformet med bachelorutdanning og sånn. Men den gangen så valgte jeg litt... Måtte du sitte det sammen selv, ja, på en måte? Ja, så jeg tok litt fra interesser. Og så erkjente jeg etter et par år at når det gjaldt mattefagene jeg tok, så fikk jeg veldig gode resultater. Men når det gjaldt fysikkfagene, så var ikke resultatene så gode. Men det var likevel fysikken jeg brant for. Det var den jeg fant mest spennende. Så da husker jeg at jeg gikk til en rådgiver som heter Kjartan Olavsson. Og så sa jeg at jeg er veldig god i matte. Jeg er ikke så god i fysikk, men det er fysikk jeg liker. Og da sa han, da må du gå for fysikken. Ja, du må gå for det du liker. Ja. Ja, ja. Og det er jeg veldig glad for at jeg gjorde. Mm. Og da ble jeg introdusert for en som heter Johan Stadsnes, en professor i romfysikk. Og ganske snart så var jeg en del av nordlysgruppen. Ja. Og så var det jo litt spesielt da, fordi på den tiden jeg begynte å studere nordlys, så var romfysikkgruppen i Bergen egentlig ganske liten. Og rundt år 2000 så foretok Norges forskningsråd en evaluering av alle forskningsgruppene i Norge. Og de kom med et råd om at romforskningsgruppen i Bergen burde nedlegges. Den var blitt litt for liten. Og det kunne ha skjedd, hvis det ikke var for at et par år senere så var det en kar som hjalp meg veldig mye under både hovedfag og doktorgrad, en som heter Nikolai Østgaard. Han begynte som professor i den gruppen, og han, ja, i mine øyne så var han den grunnen til at romfysikkgruppen i 2010 ble omtalt som verdensledende. Så vi gikk liksom fra å skulle nedlegges til å bli verdensledende, så det var jo ganske fabelaktig. Og så etter hvert så søkte man om å bli et SFF-senter. Jeg kan jo bare kort forklare hva det betyr. Ja, det er det, ja. Du så det, at jeg ikke forstod det. Nei, men saken var den at i stedet for å gi penger til alle slags miljøer som ønsker det, så ønsket Norges forskningsråd å spisse det hele litt på begynnelsen av 2000-tallet, sånn at man skulle gi mye ressurser til noen få utvalgte miljøer. Mm. Så i 2003 så var det første gangen det ble lyst ut penger til såkalte SFF-senter. Og den gangen var det blant annet Bjerknesenteret for klimaforskning, som har vært mye i vinden nå de siste 15-20 årene. Ja. Da vant de fram. Ja. Og så var det en ny utlysning i 2008, og den tredje i 2013, den førte til at plutselig ble Birkelandsenteret for romforskning etablert. Ja. Så da var det denne romfysikkgruppen som nå hadde blitt verdensledende noen år tidligere. Nå fikk de tilført veldig masse ressurser. Og da begynner du også å kunne gjøre mer, og du kan hente inn flere. Og for det handler vel om å bygge et lag her også, som utfyller hverandre i forskningsprosessen. Absolutt. Ja. Så Birkelandsenteret, de teller vel nærmere 50 ansatte. Og man har også mindre deler av Birkelandsenteret som befinner seg på NTNU. Mm. Også i Trondheim og på Unis på Svalbard. Ja. Og, men når jeg googlet etter spennende gjester, så var du en som dukket opp der. Men jeg har jo googlet litt om Birkelandsenter og sånn. Det virker sånn, i hvert fall på norsk, da, at det, den anerkjennelsen for dette er jo store ting som skjer rett ned i gaten herfra også, sant? Ja. Men det virker ikke så dette er så mye i media som det kanskje jeg tenkte at det skulle være, da. For dette, det er jo store ting når du er med SpaceX, og du finner faktisk nye ting som skjer i vår nærmeste atmosfære. Ja, nei, jeg er helt enig med deg. Jeg skulle ønske at vi var enda mer synlige. Men litt av grunnen til at man ikke er synlig nok, det tror jeg handler om at forskere ofte er litt forsiktige av seg. Man har vært for opptatt av at alt skal være pinlig nøyaktig. Mm. Og jeg tror at vi må på en måte tørre å slippe oss litt mer løs, være litt mer tabloide. Ja.
uten at det skal gå på bekostning av budskapet. Ja. Og da vil jeg bare fort ta en historie fra den tiden jeg selv jobbet som doktorgradsstudent. Da husker jeg en gang at jeg ble oppringt av Bergens Tidende, som ville høre litt om hva som skjedde i disse dager. Mm. For da var det mye nordlys på himmelen. Og jeg forklarte så godt jeg kunne. Og når jeg dagen etterpå leste hva jeg hadde sagt, så ble jeg litt forundret, fordi jeg hadde ikke sagt det akkurat sånn. Så for å, egentlig, noen av de setningene jeg sa, de var på en måte feil, strengt tatt. Sett akademisk, fra en, ja. Ja. Men det som jeg opplevde da, det var det at jeg fikk en del kommentarer fra folk på bygget, som var mest opptatt av feil. Og det overrasket meg litt. Ja. Men fra vanlige folk som ikke hadde noen tilknytning til universitetet, så var det kun positive ting å komme med. Ja, for de syntes det var kjempegøy å lese, veldig spennende. Ja, ja. Så den gangen, det slo meg da at vi må være flinke til å by litt mer på oss selv for å komme ut i media. Og vi må ikke være så redde for at noen ganger blir ting fremstilt litt grann feil. Selv om ingen av oss ønsker jo feil. Men vi må være litt mer... By litt på dere selv, det synes jeg. Og da vil jeg også skryte veldig av Bjerknessenteret for klimaforskning. For klimaforskerne de siste 25 årene, de har vært utrolig flinke til å gå ut i media og snakke om forskningen sin. Ja, og så har de fått litt drahjelp på dette, jo, dette her, som du sa, hva var det du sa? Ja, altså, når du jobber med noe som handler om jordens undergang, så er det jo litt lettere å nå frem. Ja, men det er nok rett at norsk media, de er ikke kanskje flinke nok til å se hvor spennende og interessant nye forskningsresultater fra for eksempel Birkelandssenteret kan være. Jeg opplevde jo på slutten av 2018, da hadde vi noen utrolig spennende resultater, hvor vi for første gang både kunne forklare hvorfor nordlys og sørlys noen ganger er forskjellige, og hvorfor de plutselig blir like igjen. Mm. Og det var en helt ny greie, og det var et resultat av nærmere 15 år med jobbing. Og i den anledningen så ringte jeg da et norsk TV-medium, og fortalte da at her har vi noe fantastisk dere kan formidle. Men da ble tilbakemeldingen at han journalisten jeg snakket med, han hadde tatt en intern runde, og tilbakemeldingen var at folk visste ikke at det var noe som het sørlys. Så det at det var forskjellen mellom nordlys og sørlys, det var, hvorfor skulle vi bry oss om det? Så da fikk vi ikke innpass hos det norske TV-mediumet, så da måtte vi ta oss til takke med New York Times. For de kjøpte historien. Ja, greit. Så det viser på en måte litt at noen ganger så savner jeg at norske medier kan være litt mer frem på. Fordi erfaringen gjennom disse årene er jo at Birkelandssenteret har fått veldig masse internasjonal anerkjennelse. Det er jo sånn ut i medier som BBC, El País i Spania, og vi har vært i National Geographic, som er veldig store. Ja, det er jo de største. Ja, ja. Der Spiegel i Tyskland. Ja. Så vi har på en måte vært de fleste steder. Så jeg savner at vi kunne fått litt mer oppmerksomhet her hjemme. Ja, men det synes jeg, for dette er jo viktig, dette å sette Norge på kartet også, sant? Altså, virkelig, sånn når du ser den internasjonale oppmerksomheten, så dette jeg savner jo litt det også. Også ikke minst det at det er for rekrutteringen, sant? Du skal flere inn, så får noen rollemodeller, sant? Åja, jeg er flink i matte og fysikk her, sant? For realfag, vi trenger jo alltid folk med realfagskompetanse, sant? Og da gjerne får de, har de noen å se til hva de skal gjøre når de utdanner seg. Sant? Ja, og vi har flere eksempler på at profilerte personer i media har ført til direkte konsekvenser på rekrutteringen. Jeg husker for noen år siden så snakket jeg med folk fra Geofysisk Institutt som driver utdannet værmeldere, og de kunne fortelle at tidligere så var det flest gutter som kom til studiestedet deres, men etter at blant annet Siri Kalvig ble en kjent størrelse i TV2-ruten på slutten av 90-tallet, så opplevde de en boom av kvinnelige studenter som ville bli værmeldere. Så det var på en måte en sånn her direkte link mellom en god rollemodell og
at folk ville studere. Ja, sant, og da ble folk interessert, sant? Ja. Det er jo litt å sitte på kortet, tenker jeg, for vi er jo veldig avhengige av den forskningen som blir gjort av dere. Ja. Blir jo gjerne brukt i andre ting, sant? Det kan jo fort gå over da, hvis det viser seg at det påvirker klima, så kommer det inn i et regnskap der, eller sånn som med disse målingene av gammastråler. Ja. Sant? Jeg vet ikke hva det kan føre til, men hva tenker du at det, hva... Nei, men, påvirke, ja, det prosjektet vi diskuterte litt i sted, det som ble sendt opp på den internasjonale romstasjonen i 2018, da vet jeg at i den prosessen som fant sted mellom 2004 og 2018, så ble det en bieffekt at man fikk bedre instrumenter til å studere en del krefttilfeller, ja. Som ikke var en del av planen. Nei. Men som ofte er et resultat når man driver nyvinninger. Ja, som positiv bieffekt, ja, ja. Rett og slett, sant? Ja, så det er ofte det som skjer. Ja, og det er jo, man låner jo utav forskningen forskjellige felt, ja. Sant? Når det utvinnes. Så det er jo veldig spennende. Ja, for det går jo på røntgen, det, eller? Ja, røntgen og gamma, det er nesten det samme. Ja, det ser jeg. Det er snakk om lys som vi ikke kan se med øynene våre, men som har veldig høy energi. Ja. Så... Men for å gå tilbake igjen til dette prosjektet med den internasjonale romstasjonen, så har jo man de siste årene nå fått en mye bedre forståelse av denne gammastrålingen som produseres fra tordenskyene. Mm. Og når du i sted snakket om betydning for klimaregnskapet, denne gammastrålingen, den har aldri blitt inkludert i klimamodellet. Ne. Så den kan tenkes å ha betydning. Ja. Ja, det var jo det første som slo meg, ja. Og jeg sa jo klima med en gang, ja. Vi snakket om det før i dag, ja. Så der kan det være ting, men igjen, jeg aner ikke, det kan være, betyr veldig lite, eller kjempe mye. Ja, vi kan se om 14 år. Ja, jeg tror vi må vente litt. Men det jeg ville bare nevne, det var jo det at disse resultatene nå, de har blitt så spennende, at i januar 2020, så var vi med og fikk forsiden av et tidsskrift som heter Science, og året etter, nå i 2021, i januar 2021, så var det på ny forside med resultater fra dette prosjektet, og da var det i tidsskriftet Nature. Og det er sånn at det finnes jo mange forskjellige forskningstidsskrift, og måten verden i forskerverdenen fungerer på, er jo at man, når man har nye resultater, så sender man det til et tidsskrift, og så sørger redaktøren for at det innsendte manuskriptet går videre til noen eksperter i fagfeltet. Og så skal de lese igjennom og vurdere om dette er godt nok eller ikke. Så nåløyet er trangt i utgangspunktet, men når det gjelder Science og Nature, så har de gjort nåløyet sitt enda trangere. Ja. Det nytter ikke å komme med god forskning nødvendigvis. Det må være noe ekstraordinært. Jeg hjelper ikke at unge Klausen her sier at jeg tror at det kan påvirke klimaet, så høres det ut for meg. Gammastråler, ja. Nei. Så det er vel sånn at av alle innsendte manuskripter til Science og Nature, så tipper jeg at 90% blir, ikke kommer inn. Så det er kun en liten brøkdel som kommer inn, og det at Birkelandssenteret ikke bare har fått artikler i de to tidsskriftene i løpet av ett år, altså to sånne artikler, men at de også har fått forsiden, det er ekstraordinært. Jeg kjenner ikke til en annen forskningsgruppe som har klart akkurat det. Nei, det skulle jo nesten vært en forside i seg selv. altså akkurat den biten er vi veldig stolte om. Ja, det kjenner jeg. Så dette, og hvordan er det å holde denne driven? For dette er jo, jeg tenker jo, altså denne parallellen mellom toppidrett og forskning, sant? Altså det er jo denne prestasjonsbaserte, sant? Og hvordan holder dere driven i det, altså den sulten for å oppnå mer? Ja, det var et godt spørsmål. Jeg husker jo selv når jeg jobbet med doktorgraden, og så hadde jeg også noen år etterpå hvor jeg jobbet litt som forsker. Da husker jeg at det var utrolig spennende og motiverende å jobbe med en forskerartikkel for å få han godkjent og publisert. Men med en gang han var på en måte publisert, så får du en sånn følelse av at ja, var det alt liksom. Og det minner meg litt om det som idrettsutøvere snakker om. Mm. Når de har satt seg et mål om å for eksempel vinne OL.
eller VM, eller hva noe det skal være. Da har jeg hørt flere si at veien mot der, den er ufattelig spennende og inspirerende, men når de på en måte har klart det, du får en sånn utladning. Ja, litt sant? Tomt, sant? Ja, det blir litt tomt, en sånn tom, en rar tomhet. Ja, ja. Sant? Men jeg, så jeg tror kanskje at det er som en likhet mellom toppidrettsutøvere og forskere, er at det er et veldig stort engasjement i denne prosessen som skal føre frem til noe. Så veldig mange forskere, de drives jo av nysgjerrighet, av å forstå mer. Og når de jobber med akkurat den biten der, så... så blir man veldig trigget av at her er det et eller annet som, ja, hvordan skal jeg få disse puslebitene til å sitte sammen? Ja. Ja, jeg ser at det er et eller annet her, men hvordan skal vi feste det? Så, men det er jo en sånn nøysommelig prosess. Det er sånn der, og når du snakker om å nyte reisen da, mer eller mindre mot målet, er det noe sånn, er dere flinke å ta, og, eller er dere gode på det, og så anerkjenner dere selv underveis, liksom det var bra delmål, eller stykket opp på den måten? Eller er det bare vi bare jobber på? Nei, altså, jeg håper og tror at vi er flinke på i anerkjennelse underveis. Mm. Men det er det sikkert ulike erfaringer med på, ja, blant folk. Ja. Men det som ofte skjer er jo at når man har kommet til noen nye resultater, så fører det til at man skal reise på en god del internasjonale konferanser og møter hvor man skal presentere resultatene. Ja. Så alle disse konferansene, det blir jo på en måte en vei for å få anerkjennelse. Ja, og så få kunnskapen sin ut der. Ja, sånn. Ikke minst. Ja. Og da fører jo ofte disse presentasjonene til masse diskusjoner med folk, og da får du gjerne ideer til nye ting igjen. Ja, for det samles jo en del IQ-poeng her, når dere samles der. Det er jo bra kompetanse rundt om, ja. Ja, men siden du nevnte det ordet anerkjennelse, da ser jeg overføringen til det som er på en måte mitt hovedyrke, lærer. Mm. Og saken er den at når jeg jobbet som forsker, og da må jeg bare nevne også det, at på Birkelandssenteret så er min rolle å drive forskningsformidling. Så jeg er ikke lenger forsker. Men når jeg jobbet som forsker, da følte jeg at når du fikk noe på trykk, fikk noe publisert, da fikk du en sånn umiddelbart anerkjennelse. Men så på en måte, så var det slutt. Mm. Og så ble det, sånn som vi snakket om i stedet, litt sånn tomrom. Ja. Og det er vel et eller annet med oss mennesker. Vi liker litt sånn, vi liker å se at det vi gjør har betydning. Selvfølgelig. Og i forskerverdenen så opplevde jeg kanskje at mine bidrag av betydning, de oppstod litt for sjeldent, hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner. Men når jeg jobber som lærer, så føler jeg at jeg kan gjøre en forskjell hver dag. Ja. Og det er enormt inspirerende. Ja, det tror jeg på, ja. Og det ser jeg på, og vi skal snakke litt om læreryrket etterpå, men jeg tenker sånn i forhold til den, hvis vi avslutter der, i forhold til det med universet og sånt som vi snakket om også, dette her at vi går jo på denne kloden her, og vi vet jo utrolig lite, sant? Vi sjekler om våre politiske ting, eller om det er religion, eller hva som helst. Men hvor lang tid tror du det er før vi ser at vi kan utforske litt? Litt lenger, for eksempel Mars, eller de tingene, de planetene der, så... Nei, altså Mars begynte vi å utforske allerede på 70-tallet. Ja, nei, nå mener jeg mennesker. Ja, men jeg bare tenkte å nevne en litt morsom ting, fordi at på 70-tallet så sendte vi opp de første romsondene, Voyager 1 og Voyager 2, og de gjorde sine undersøkelser av planeten Mars. Og så er jo det sånn at når du først har sendt opp noe i rommet, så driver ikke det å returnere til jorden, selv om SpaceX greier det i dag. Ja, ja. Og da har vi nå en fysikklov som sier at hvis et eller annet er i fart, og det ikke finnes noen krefter som påvirker objektet, så vil det fortsette å ha samme fart i all evighet. Og disse romsondene, de er jo ute i verdensrommet hvor det er vakuum, så der opplever de ingen friksjon. Så derfor så har de bare siden 70-tallet fortsatt utover. Og man skulle jo tro da at, oi, de må jo ha kommet til verdens ende, sant? Men saken er den at de er nettopp nå i ferd med å forlate vårt eget solsystem. Wow. Det er etter alle disse årene. Ja.
Og det illustrerer litt av hvor enormt stort universet er. Så vårt eget solsystem, det er jo definert av det området hvor sol styrer. Ja. Så sol er jo vår nærmeste stjerne. Og jeg, personlig er jo jeg overbevist om at det finnes liv ute i verdensrommet. Men det er de store avstandene som gjør det vanskelig å bli kjent med disse andre vesene. Fordi hvis vi tar den neste stjernen etter sol, og da er det jo sånn at for at det skal være liv, så tror jeg at liv må eksistere i nærheten av en stjerne. Så for å ta den, hvis vi skulle reise til den neste stjernen etter solen, og vi skulle reise med samme hastighet som Neil Armstrong og de som besøkte månen, så ville vi brukt et par hundre tusen år. Og da skjønner jo du hva... Det er langt til nærmeste nabo. Ja. Ja. Så grunnen til at vi ikke har sett aliens, så vidt jeg vet, det er nok på grunn av de store avstandene. Ja. Jeg har jo sett litt på Netflix når du snakker om aliens og sånt. Der har jo de litt sånn, de har jo declassified noen greier der i amerikanske amerikanske jagerpiloter blant annet, som har sett noen objekter som de ikke vet hva er. Så det er ikke så veldig sannsynlig at de bare er innom og besøker oss her innimellom. Jeg klarer ikke helt å se at det skal være tilfelle. Nei, og i dag med alle som har hvert sitt HD-kamera, så ville jo det vært sannsynlig at vi fikk et bilde. Dette. Ja, så det er litt så det ser jeg på som lite sannsynlig. Men det er jo verdt å merke seg at disse Voyager-romsondene som jeg snakket om, de har faktisk med seg informasjon om jorden. Så de har en CD som heter The Golden Record, og den kan du søke opp på YouTube. Og da vil du se at den CD-en inneholder blant annet masse popmusikk fra 60-70-tallet. Og den inneholder hilsener på nesten 50 språk, og inneholder litt informasjon om hydrogenatomet, og så litt om hvor jorden befinner seg i universet. Jeg får håpe det er snille folk som finner han. Men han er Stephen Hawking, ja, som er en kjent størrelse. Ja. Han har jo sagt at den CD-en er en stor tabbe. Ja. Fordi hans poeng da har vært at hvis det finnes aliens som da mottar disse romsondene og ser at der er jorden, hva garanti har vi ikke for at de vil bare utrydde jorden på samme måte som hvis vi sier en pissemaur? Ja, så det er lett for at vi bare trakker på det. Ja, det. Ja. Så, spesielt hvis ikke de liker 70-tals popmusikk. Nei, definitivt ikke. Så det spørsmålet lurt det var, ja. Ja, ja. Nei, vi får noe se. Vi surrer nå og går her nede, ja. Så... Men du er lærer, veldig engasjert, og du snakker litt om dette, hva det gir i hverdagen å holde den driven og møte mennesker. Ja. Det er mange gode ungdommer der ute, sant? Selv om jeg er jo 40 årene og begynner å si av de der ungdommene bare på telefonen og sånt. Nei, det er ikke det. Jeg vil påstå at jeg har verdens beste jobb. Ja. Og jeg har på en måte en veldig klar agenda hver dag jeg er på jobb. Det er to ting jeg er opptatt av. Det ene, det er å sørge for at ungdommen er lærer. Det er jo liksom grunntaket bak skolen. Ja. Men så synes jeg også at det er like viktig at de har det bra. Så jeg pleier alltid å spørre meg etter endt arbeidsdag om alle elevene har kunnet gå fra skolen med en god følelse i magen. Og hvis svaret på det er nei, så har jeg mislykket som lærer den dagen. Men jeg synes det er en utrolig fin tanke også, og det å kunne spørre seg selv spørsmål, for det er jo litt viktig å ta seg selvrefleksjon, ja, i hverdagen også, sant? Ja. Men det å ha det bra, det er jo alfa og omega for å kunne lykkes faglig. Altså hvis du får mageknipper og du hører ordet Nordahl Grieg videregående, ja, hvor jeg jobber, da har vi et problem. Ja, du skal ha gleden. Og det er litt tilbake igjen til du som har tatt en utrolig krevende utdanning. Ja. Så snakket jo du, hver gang jeg spurte deg om det før i dag, så snakket jo du om det, ja, men jeg fikk mye hjelp, jeg fikk en trygg ramme, ja, jeg fikk støtte. Er det sånn, ta med det videre nå? Ja, altså hvis, når jeg selv gikk i videregående, så visste jeg en ting. Jeg kunne aldri ta en doktorgrad. For det var på en måte helt umulig. Sant? Det å komme opp med ny forskning og, ja, nei, bare glem det. Men det som er saken er jo at når du går på et universitet og kommer høyere opp i systemet og begynner etter hvert med en sånn hovedfagsoppgave, og så etter hvert en doktorgrad hvis du gjør det, da er du plutselig en del av et team. Og det teamet rundt deg, det er folk som vet hva de driver med. Og de sørger for å veilede deg på riktig vei. Og jeg husker faktisk for noen år siden, da
inviterte jeg en av masterstudentene på Birkelandssenteret til å snakke til fysikkelevene mine på Nordlagrig. Og hun kunne fortelle noe som jeg ikke visste, men som var utrolig kult å høre. Hun kunne fortelle at når hun tok videregående og skulle opp i fysikkeksamen på VG3, så fikk hun karakteren 2. Ja. Det er ikke den beste karakteren. Nei, så, si det sånn. Så det er jo nesten stryk. Ja. Så, men det at hun likevel da kunne fortsette med fysikk på universitetet og nå da holde på med masterstudier, og etter det så gikk hun videre med doktoratstudier. Det bare forteller at det finnes ingen begrensninger. Nei. Og da er vi litt tilbake til det jeg sa om at jeg fikk ikke så gode fysikkkarakterer i starten på universitetet. Men igjen, det er ikke så veldig viktig, fordi hvis du bare velger det du virkelig er opptatt av, og når du da kommer etter hvert inn i disse miljøene hvor du har flinke folk rundt deg som vet hva de driver med, da, uansett om du kan det eller ikke, så til slutt kan du det, altså. Ja, ja. Ja, altså, jeg synes du, ja. Du selger tanken der veldig godt til meg, ja. For dette, nå fikk jeg jo nesten lyst til å begynne på universitetet igjen, men det var, nei, for jeg tror jo det er viktig også å ha de stemmene ute der, at du ikke er alene, selv om du er på universitetet eller tar en høyere utdannelse, at du får backing, sant? For ja. Det kan jo være overveldende, sånn som du sa, sant? At, oi, doktorgrad, det klarer jeg ikke. Ja, ja. Men så vite det at det er noen rammer på plass her. Ja, jeg føler jo at det at jeg har klart å gå hele løpet med doktorat, det gjør meg trygg på å kunne formidle til alle andre at dere klarer det også. Ja, nei, det er en fin måte å si det på. Og så viktig, for det sånn på realfagsbiten, nå er det bare synsing fra min side, men jeg føler at jeg har lest flere ganger at det blir vanskeligere å rekruttere til realfagene på universitetet. Jeg vet ikke om det stemmer, eller? Vi har jo vært opptatt på Nordahl-Grieg av å ha et ekstra sterkt realfagsfokus for å få opp realfagsrekrutteringen videre på universitets- og høyskolenivåer. Og nå har jeg ikke studert statistikkene de siste årene, så hvor godt vi har lykkes det, det vet jeg dessverre ikke. Nei. Men jeg tenker at det kan være lurt å prøve å sørge for at flest mulig ungdommer får kjennskap til en del realfag. Og da er jo vi tilbake til den diskusjonen med media. Hvorfor skriver ikke de så mye om realfag? Mm. Og jeg tror at litt av forklaringen kan være at det ikke er så mange journalister som har hatt realfag nødvendigvis på skolen. Mm. Og da er ikke det alltid så lett for de å se at dette skal være av interesse. Nei. Og når vi forskere i tillegg ikke alltid har vært like flinke til å selge inn resultatene, så blir det ikke så fokus på det. Nei. I norske medier. Ja, nei, vi håper det er jo endring, men det er jo samme som jeg sitter her og prater med deg nå. Dette er jo spennende for meg, selv om jeg ikke har noe direkte kompetanse, sant? Og det er jo litt i formidlingen din og engasjementet ditt, sant? Så kommer jo det frem, sant? Og jeg tenker jo bare, jeg jobber jo mye frivillig for kreftforeningen, sant? Det er utrolig spennende at dere forsker på gammastråling, og så er det noe som kan hjelpe inn mot kreftforskning igjen, sant? Bare den koblingen der burde jo vært en kjempe nyhetssak, sant? Ja, for det er veldig mange synergier som oppstår. Mm. Og da vinner vi sammen, og dessverre så er jo kreft noe som er aktuelt for det er alt for mange av oss, sant? Så det, og, men tilbake til disse ungdommene, så vi snakker mye om denne generasjon prestasjon, og de har mye trykk på seg. Det har de vel i dag, sant? Det er jo mye som skal gjøres om man skal være på den ene eller en vise der. Men synes du at de fleste virker å løse dette på en god måte? Ja, altså, på den ene siden så synes jo jeg at ungdommene generelt er veldig flotte folk. Mm. Og samtidig så slår det meg at hver høst når jeg møter en ny klasse, så fremstår alle så perfekte og skikkelige og så gode folk. Mm. Og så vet jeg av erfaring at i løpet av de kommende månedene, så vil jeg bli kjent med mange utfordrende skjebner hos hver enkelt. Mm. Fordi det er mange som bærer på problemer av ulik art. Og det er sånne ting som jeg er veldig opptatt av at vi må gripe tak i og hjelpe dem med, sånn at de skal kunne lykkes best mulig på skolen. Ja. Og da er vi veldig heldige på Nordahl-Grieg at vi har et miljøteam som heter Dristige Hjerter. Mm. Og det er ledet av en som heter Bjørn Madsen,
Så han har jobbet veldig mye med, og jeg som heter Gunnelin. Og de sitter på solid fagkompetanse om problemer som ungdommene sliter med. Ja. Og da kan vi snakke alt og, om alt fra mobbing, rusproblematikk, overgrep. Kroppspress og ja. Alt dette som kommer, sant? Så, dette, så, ja. Så det som av og til skjer er jo at som lærer så prøver jeg også å skape et best mulig klassemiljø med trygghet for elevene. Og det føler jeg at vi har lykkes ganske bra med nå i flere år. Og en av konsekvensene er jo at elevene etter hvert blir trygge nok til at de kan komme til meg og fortelle om ting som er vanskelig. Og noen ganger kan jeg hjelpe dem. Men som oftest så erkjenner jeg at det de snakker om, det er ting som jeg ikke har nok kompetanse på. Mm. Og da pleier jeg alltid å ta kontakt med dette miljøteamet Dristige Hjerter. Og gjennom samtaler med de, så finner vi de gode løsningene. Mm. Fantastisk bra måte å jobbe på, synes jeg også. Og så det der, som du sier der, det synes jeg er så viktig, for det er en sånn ydmyk tilnærming som jeg har med meg i min arbeidshverdag også, sant? Det er å liksom, her er ikke jeg kanskje den som Nei. Har mest å komme med, sant? Men jeg kan gå og spille noen andre inn på laget, og så finner vi en god løsning, sant? For dette handler jo ikke alltid om meg eller deg, sant? Det er jo liksom å finne de beste løsningene, så det er utrolig fint. Og min tanke, sånn som du sier der, skal opptre, eller man virker litt sånn perfekt og sånt, det er jo liksom kanskje den fasadetankegangen som jeg ser igjen hos voksne også, sant? Og så når jeg kommer og prater med dem, så er jo det alltid noe på andre siden. Ja, det er sant? Ja. Og kanskje ikke vi trenger å være så fordømt perfekt alltid. Det er ikke nødvendig det. Vi er gode nok sånn som vi er. Det er jo kanskje det du gjør med oss, lage en sånn trygg base i klasserommet og forsøker å nå være enkelt, sant? Og så har vi hatt veldig suksess på skolen, føler jeg, med at dette området hvor Dristige Hjerter opererer fra, det er i andre etasje på skolen, og de kaller stedet sitt for basen. Ja. Og nå har det blitt veldig sånn etablert blant elevene at hvis de føler seg dårlig en dag, så kan de, i stedet for å gå til klasserommet, så kan de heller gå til basen. Mm. Og så kan de sende en melding til lærer om at jeg er på basen i dag. Og da får ikke de fravær for det. Ja. For vi er veldig opptatt av å få de på skolen, i stedet for at de skal ligge hjemme og ha det vanskelig. Ja, da blir det... Hvorfor være inne når alt håp er ute? Ja. Sant? Det er jo litt den tankegangen der. En dag hjemme blir til to dager, og så tre dager. Sant? Da forsterker det kanskje seg litt. Ja. Og så har jeg vært litt redd tidligere for at det skulle bli stigmatiserende å gå til denne basen. Men jeg føler tvert imot at alle folk respekterer det arbeidet som gjøres. Og så er det også en sånn ting om at... det som man snakker om på basen, det forblir der. Ja, det er fint. Så folk har en veldig sånn trygghet på at når de er der, så kan de på en måte være seg selv 100% uten at... Et sånn moralsk tausetsplikt. Jeg synes jo de unge ungdommene i dag virker for meg som kanskje har mindre sånn stigma i seg enn kanskje vår generasjon, sant? Så der var jo det, psykisk helse var jo, er du gal, sant? Men i dag har de, synes jeg, mer en forståelse og aksept for hverandre, i hvert fall mitt møte med ungdommer nå. Ja. Så dette, det er bra verden går fremover. Ja. Nei, så bare for å oppsummere det, så tenker jeg at takket være Bjørn og Gunnelin, så er Nordahl Grieg blitt en veldig fin skole. Ja. Og jeg tør ikke å tenke på hvordan vi skulle klart oss uten de. Nei da. Altså, de er helt uvurderlige. De er de viktigste for skolen. Ja. Nei, jeg hører jo på hvordan du snakker om de, og jeg håper jo dette er til og andre kan ta med seg noe. Ja. Altså, jeg tenker på idrettslag og alle stedene der folk ferdes og ungdommer ferdes, at de kan ha inn den kompetansen, sant? For dette kan i hvert fall avlaste og støtte de som det virkelig gjelder, sant? Ja, ja. Og møte på en god måte. Ja. Men det var litt morsomt når du nevnte tidligere i dag, hva var ditt hardeste skoleår? Ja, det skal ikke komme. Nei, fordi at siden jeg har på en måte hatt gleden av å ta hele skoleløpet fra barneskole, ungdomsskole, videregående, og så universitet, hovedfag, doktorgrad, så tenker jeg med seg at det må være doktorgrad som hardest. Ja, det tenkte jeg meg også. Men personlig så tenker jeg at VG2 var hardest. Har alle ting. Ja, men det er nok flere grunner til det. Den ene grunnen er
at jeg det året tok litt flere fag enn det som er normen. Jeg husker den gangen, da kunne vi velge mer fritt selv, så da valgte jeg å ta et ekstra fag, sånn at jeg hadde 33 timer på VG2, og så 27 timer på VG3. Ja. Og så var jo jeg blant de som var veldig opptatt av å gjøre det godt hele tiden. Så jeg bokstavlig talt leste meg i hele av og til. Ja. Så da ble det veldig mye. Mm. Og så var jo det også sånn at på den tiden så følte jo jeg at de dagene da, så ikke var så greie, når man slet med vonde tanker, da ble man slitende med de alene. Ja. Så jeg ser jo en enorm forbedring innen skolen på hvordan det er i dag, hvor vi er mye flinkere til å ta oss av de som har det vanskelig. Ja. For det er jo en veldig sånn sårbar tid på videregående. Ja, det er absolutt sant. Og på ungdomsskole og på videregående. Ja, på ungdomsskole for all del. Ja, sant, altså det, og det, men det er jo så viktig så det du sier der med den åpenheten også, sant? For at når du sa det så tenkte jeg tilbake igjen, ja, det var et par tøffe tider der på ungdomsskole og på videregående. Og det var egentlig ikke noen å prate med, sant? Du kunne være heldig, altså det var mer en tilfeldighet da, ja. Hvis du hadde en god relasjon med en lærer eller et eller annet, men ellers så var det, ja, det tidene blir bedre, ja. Og absolutt. Og du har jo i samspill med elever, tidligere elever da, laget en blogg som du har fortsatt litt grann, ja. New Generation, kan ikke fortelle hvordan den ble til? Nei, det var jo sånn at jeg hadde en klasse for noen år siden, hvor det slo meg at det hadde vært veldig gøy å få ut elevstemmene. Så da laget vi en blogg, og så var flere av elevene redaktører, og så utfordret jeg elevene på at hvis de greide å skrive noe som de kunne få på trykk, som leserbrev i, ja, Bergens Tiden eller et av de større mediene, ja. Og det hadde relevans til naturfag, som var mitt fag, så skulle det telle som en sekser. På samme måte som en vanlig prøve. Ja, ja. Så da ble jo de litt trigget av det. Og da ble det produsert en del gode artikler. Men etter det året så forsvant litt driven bak den, ja. Kan du si. Men etter hvert så ble jeg veldig glad i å blogge selv. Så da bare fortsatte jeg på en måte å bruke den. Ja. Ja, du har jo en fin penn å skrive på med masse forskjellige, og det er varierte temaer. Er det noen som du ser du brenner litt ekstra for der? Ja, altså hvis du leser bloggen min nå, så skulle du tro at jeg brenner hovedsakelig for amerikansk politikk. Ja. For det har jeg skrevet ekstremt mye om. Men det jeg virkelig brenner for, det er nok blant annet asylbarna. Mm. For der synes jeg det har skjedd utrolig masse hårreisende ting de siste årene. Og jeg husker jo blant annet i 2014, da leste jeg en dag om Shaima, som bodde i Lillesand, og som plutselig skulle kastes ut til Jemen, tror jeg det var, fordi foreldrene skulle ha fortalt en løgn 5 år tidligere, eller noe sånt. Og den familien ble kastet ut midt om natten, det var da politiet kom og hentet dem. Og det gjorde meg veldig opprørt, så jeg skrev litt om den saken på Facebook. Og siden jeg ofte skriver om ting, så nevnte jeg også en annen sak, så gikk på noe mer uskyldig. For det var en snakk om en sånn poseavgift som regjeringen vurderte, om det skulle være 50 år eller en krone eller noe. Og neste dag så slo det meg at denne saken om Shaima, som hadde blitt kastet ut 11 år gammel med familien sin, den hadde fått en sånn likes-klikk. Ja. Mens poseavgiften, der var jo det full debatt. Der var det full fyr. Alle engasjerte seg, ja. Og det gjorde meg så opprørt at jeg skrev et rasende blogginnlegg som handlet om at nå må dere våkne, ja. Hva er det verden, altså, hva prioritering er det? Poseavgiften, den engasjerer oss, mens barn som hives ut midt på natten, det liksom går i glemmeboken. Og så dagen etterpå så jeg plutselig til min store forundring at det blogginnlegget, det hadde blitt sett av over 1000 personer. Ja. Og det imponerer sikkert ingen redaktører. Men for meg som vanligvis får en sånn
2030 som leser det. Det gjorde meg ganske overrasket, men da viste det seg at en journalist i Aftenposten, Ingeborg Senneseth, hun hadde faktisk twittret om innlegget mitt. Ja, så dette, så det, ja, det var ærefullt. Det er godt med influenser, ja, sant? Så det er jo fin tankegang der, og det går jo på menneskeverd og urettferdighet kanskje, sant? Så er jo det også saker som engasjerer. Også, kanskje litt for lite i forhold til hva det skulle gjøre. Sant? Ja, altså det, men det føles så unødvendig også. Du har jo nå, for et halvt år siden, så ble vi kjent med at en Mustafa Hasan, 18 år gammel, fra Oslo, han skulle plutselig kastes ut. Og grunnen til det, han hadde bodd da 12 år i Norge, var at moren hans for 12 år siden hadde fortalt en løgn om opprinnelseslandet når hun tok gutten sin med til Norge. Og siden den gangen så hadde hun faktisk forlatt landet, mens han var igjen med resten av familien. Så han var jo på en måte helt uskyldig i dette her. Og plutselig så bruker den norske stat tid og krefter og ressurser på å sørge for at en velintegrert ungdom som har bodd i 12 år i landet, og som fra alles, ståsted er norsk, han skal plutselig kastes ut. Og nå er jo heldigvis situasjonen blitt sånn at det var en sak i retten nå i sommer som avgjorde at hans sak skal behandles på nytt hos UNE. Så da håper jeg at de tar til fornuften. Men det er veldig opprørende å se at Norge til stadighet kommer dragende med disse helt uverdige sakene. Hvor, altså jeg forstår jo selvfølgelig at hvis folk som kommer til landet vårt lyger, og det blir oppdaget, så har de en dårlig sak for å få asyl. Men hvis de har fortalt en løgn om opprinnelsesland, og så får de opphold, og så bor de her i mange år, da må vi komme til et punkt hvor, ja ok, de løy, men de er i en desperat situasjon. Og hvem av oss har ikke løyet en gang? I livet sitt. Er du sulten, så stjeler du gjerne brød, sant? Ja. Men jeg tenker jo det også at straffen blir så voldsom. Ja, og jeg tenker det går på urettferdighet. Jeg har jobbet med mange mennesker med minoritetsbakgrunn og alt, og jeg vet jo hva utfordringer de har av forskjellig, sant? Altså, det er sammensatt, og det er ikke noen lette løsninger på det. Men jeg tenker jo også å bruke penger i den enden som du snakker om nå, med rettssaker og hente folk på natten. Det er andre ting vi kan bruke det på, og vi kan bidra til å styrke mennesker, sant? Det er jo ikke gjerne politiaksjoner på natten de beste måtene å gjøre seg venner med. Og det er jo så ille også, for det fører jo til at folk som har kommet her til landet, når de legger seg om kvelden, så må de på en måte vite at det er en prosentsjanse for at plutselig står politiet midt på natten og tar dem med seg. Ja, det er sånn som vi ikke klarer å sette oss inn i sikkert heller. Sant? Så, vi nærmer oss slutten av det. Det var et utrolig hyggelig samtale og sånt. Hva tenker du nå veien videre for Birkelandssenteret, hvis vi avslutter der, siden vi snakker mest om det nå? Hvordan blir veien videre for de nå? Er det noen nye prosjekter de skal inn på, eller er det? Det er jo hele tiden nye ting som skjer. Og en ting som man nettopp oppdaget, som var utrolig kult, det var oppdagelsen av en orkan i rommet. Orkan i rommet? Yes. Eller rommet, men det var i alle fall I verdensrommet. Ja, men i samme høyde hvor vi har nordlys. Så et par hundre kilometer over bakken. Ja. Og det var veldig overraskende. Saken er jo den at når romforskere skal drive og studere fysikken i det nære verdensrommet, så har jo de masse data fra satellitter og andre instrumenter å forholde seg til. Og da må jo de på en måte velge ut noen spennende dager og datoer. Og det som på en måte definerer hva som er spennende, det er det at man har en del sånne her indekser som gir en antydning av om masse spennende har skjedd eller ikke. Og nå står jeg i fare for å bli litt teknisk, men bare for å kort fortelle. Hver gang det strømmer partikler fra solen, som kalles for solvind, så bringer den med seg et magnetfelt. Og dette magnetfeltet til solvind, den har en retning som kan variere, opp eller ned eller bortover. Ja. Og når solvindens magnetfelt treffer jordens,
så viser det seg at hvis de to magnetfeltsystemene er rettet motsatt vei, da kan mye spennende skje. Ja. Men hvis de er rettet samme vei, skjer det ingenting. Så vanligvis da vil jo romforskere når de ser, åja, på den datoen så var de rettet samme vei, da gidder vi å bry oss om det. Men så viste det seg litt sånn tilfellighet at under en sånn dag hvor det, man trodde det ikke skjedde noe i det hele tatt, ja, så bygde det seg opp et system i atmosfæren vår, ja, som hadde masse av de samme karakteristikkene som disse dødelige orkanene vi opplever, ja, i USA blant annet. Ja. Og, og siden dette her skjedde under en såkalt rolig periode, så kan det hende at det ofte oppstår orkaner. Ja, sånn, fordi at de har ikke blitt studert. De har ikke blitt studert, nei. Så, sånn, så en som jeg studerte med tidligere, Kjellmar Oksavik, som nå er professor ved Birkelandssenteret, han var jo med på dette arbeidet som var ledet av noen kinesiske forskere. Mm. Og han kommenterte vel at som romforsker så driver vi og prøver å få et puslespill til å sitte sammen. Og i dag så har vi i hvert fall funnet en stor puslebit, ja, med hvordan han hører sammen med det andre. Nå må vi bare jobbe videre ut fra det. Ja. Tror du det blir en Nobelspris for dere til slutt? Det hadde jo vært fantastisk. Ja, ja. Men det... Da sikter man høyt. Ja, ja. Men det hadde jo vært... Dere er jo høyt oppe allerede, ja, så det hadde jo vært spennende. Jeg liker tanken, satt jeg. Ja, ja. Men jeg tror det blir med tanken. Ja, vi får nå se. Ja. Den doktorgraden gikk jo inn, så det, du sa, det er alt er mulig. Så det, ja, ja, for fall er det alt er mulig. Vi får håpe det, og håper at det blir mer fremover fra Birkelandssenteret, at dere... Bare get out there og så få ut informasjon. Og tusen takk for alt dere gjør, og tusen takk for at du kom her som gjest i dag. Jeg har lært masse. Ja. Tusen takk for invitasjonen. Engasjert forsker, jo, det er kjempegøy. Kanskje vi kan gjøre det igjen en annen gang også, sant? Ja, jeg er alltid klar. Ja. Hvor finner vi Birkelandssenteret på? Er det på nett, Facebook og alt? Ja. Folkene skal gå inn og Birkeland.uib.no. Ja, og bloggen din, New Generation, det var å google opp, så ser du. Jeg har jo en egen sånn her statistikkverktøy der, ja, så jeg får se om det har vært forandring. Ja, se om dere går inn og les. Ja. Og denne podcasten, den kommer på YouTube og Spotify og Google Google Podcast og Apple Podcast, på de fleste kanaler, og du finner den på Facebook og Instagram, andre siden podcast. Tusen takk, Arve. Takk for i dag. Jo, hyggelig.